Og Laban Birkjeland da, smultring. Få den her nå, Laban Birkjeland. Og det kommer jo en kjempemulighet her, og det en fantastisk redning han gjør der. På Nyhus er det vel. Lillehammer hadde ikke hatt noe skudd på mål før et høstløv, og så kom den store her. Og Birkjeland...